Stavanger, the most beautiful city in the Ja, riktig god sankthans, selv om været i Stavanger ikke akkurat mye minner om midtsommer. Der regn, og der grått vær, og der faktisk ganske kjølig, bare 14 grader som makstemperatur i dag midt på sommeren. Og det ser ikke noe bedre ut i morgen heller. I Spania der har temperaturen begynt å gi seg litt, og... Men det er ikke sånn at det varme været som har vært trekket nordover til Norge, nei. Det er bare å forsvinne. Feide ut og forsvinne. Han prøver å ha en riktig god sankthans i Stavanger også. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at... Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap, folk! Nå begynner det stige her oppe! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap, folk! If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap, folk, død og utlovvæsen, det. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.